Nærmest venn, nummer 32, Joakim Presvik, Team Gymnasisten. Der ser du Joakim, stille på den. Nummer 33, Arel Høgden Kaliber. Nummer 34, Ara Sarkisian, Team Proteinbutikken. Der ser Ara. Nummer 35, Frankie Colling, Athletics. Nummer 36, Peter Siksai, Athletics. Det har vi tipsen. Nummer 37, Sigvard Garfors, Team Topform. Nummer 38, Magnus Jonsen Solberg, Power Gym. Magnus, come on, yes. Nummer 39, Kenneth Eriksen, Kaliber FKK. Er det noen i salen som har en favoritt? Kvart vending til høyre. Men Ari! Kommer du til høyre? Ja, slutt. Ja, Jokke. Kvart vending til høyre. Det er riktig, damene. Skal vi la dem stå, damen? Kvart vending til høyre. Og kort vending til høyre, front mot dommerne. Kom igjen, Joakim. Bra da! Vend deg nå! Din hånd, Jokke. Da kan dere gutta ta tre skritt bak, så vi får litt plass til selvdømmingen. Ta tre skritt bak. Stå på en fin linje der. Da vil vi drøye litt der. Peter, får du pumpe triceps, eller? Ja. Nei, jeg trenger ikke kjenne det. Men det er utrolig imponerende. Hvor mange har du gjort på trening? Rekorden er 70. Det er veldig, veldig bra. Har du mål om å gjøre det samme i konkurransen? Hvor høyt tror du du kan greie etter å ha rundt et minutt? Etter et minutt? Hva er realistisk tror du å få til i konkurranse? Jeg tok jo 50 nå. Ja, hva er realistisk å få til som ditt mål? Ja, det må jo være 70 da. Må være 70, ja. Det er veldig imponerende. Vi venter litt til med særbedømmingen. Det virker som du har fått en god følelse der, Petter. Er det noen andre som har publikums... Joakim! Joakim! Bård! Holde magen, Arjen! Nei! Her er jo slått sammen både høy og lav plasser som vi ville hatt på et NM. Spenter som kunne konkurrere med hverandre i en open. Nummer 34. Nummer 32. Nei, det er bra! Det er ok. 38. Og 36. Kvart vending til høyre. Kom igjen, Ara. Magen! Bra! Gi litt mer! Og en kvart vending til høyre. Alle barna klapper ikke. Akkurat. Stemt. Bra, Ara! Mykje bra! Kvart vending til høyre. Magen! Bra! Grym! Og en kvart vending til høyre, front mot dommerne.
Og de fire der nærmere. Brassen litt til Brassen. Den er best. Ja. Gå tilbake på opprinnelig plass på line-up, gutta. Yes. 33. 35. 37. Og 39. Ta et lite skritt ut I siden, flott. Følg litt rett, andre vent. Nummer 36 kan komme frem hit. Tar et lite skritt til dere. Flott, fornøyd. Yes! Da kjører vi en kort vending til høyre. Fantastisk, Karin! Kom igjen, Peter! Kvart vending til høyre. Kvart vending til høyre. Og en kvart vending til høyre. Da kan du gå tilbake på opprinnelig plass på line-up-bytte. På line-up, Aram. På plass nummer 8. Utøver 35, Frankie. Og plass nummer 7, utover 39, Kenneth. Og plass nummer 6, utover 33, Arild. Og plass nummer 5. Utover 38, Magnus. På plass nummer 4, utover 37, Sigvard. And now it's time. Utover, nei feil, plass nummer 3. Utøver nummer 36, Peter! På andre plass, utøver 34, Yes! For de som da skarp I toppen, men som ikke har bøtte noe, han har hatt På første plass, utover 32, Joakim. Ok, da Joakim. Gå til midten. Så tar vi Ara. Ok. Nå får du smile på faen. Kort vending. Bra, Joakim! Vi står.
bedre ting. Politiet helt jævlig fornøyd. Hvor fornøyd du? Ganske jævlig fornøyd. Ja, bra! Du har trent for det her hvor lenge? Jeg har trent ganske lenge for fitnessformen, men vi har sett noe for konkurranse I fjor. Og hvem sin skyld det? Er noen som har motivert deg eller? Det vel Bjørgjofag, min siste sin skyld. Typisk, det Bjørgjofag igjen! En veldig fin sambo, Celine. Hvor fin altså? Veldig fin og veldig... Hvor snill det du mener å si? Det hjelpelig, ja. Hun lot meg være på diet på sengen. Gratulerer! Det best! God dag! Du misfornøyd på en skala fra 1 til 10, hvor trist det på andre plass? 10 tråkket. Ja, for eksempel. Ja, en 10, en sterk 10. Du veldig leide. Ja. Hvor lenge har du trent for å studere i dag? Ja, jeg har studert i 7-8 vekker. Jeg kjørte forrige vekker nå. Du var I Danmark? Og da ble det... Jeg kom til finalen, eller fikk jeg inn 6. En stor applaus til vår besøkende fra Sverige. Hadde du forventet det her I dag, den plasseringen? Nei. Er du fornøyd? Ja. Første og tredjeplass mine. Veldig bra, gratulerer gutter.